Hei! Hører du meg? Bra. Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei hopp, alle mine snuter! Endelig det Halloween igjen, og vi i Snipp Snapp Snute elsker Halloween. Og i uka frem mot den store dagen kommer vi til å slippe ut mange skumle eventyr. Følg med, alle som glad i spøkelser, drager, uhyrer og alt annet som skummelt, for nå blir det skummel snutestund! Men før jeg begynner å fortelle, så må jo vi gjøre som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi de magiske eventyrordene sammen. Men nå siden det Halloween, så synes jeg vi skal gjøre det på en sånn litt sånn skummel Halloween etter måte. Så når jeg teller til tre, så sier vi de magiske eventyrordene så skummelt vi bare klarer. Ok? 1, 2, 3! Det var en gang! Det var en gang en mann som var rik som en konge. Han var så rik at alt han eide var lagd av gull. Han hadde gulltallerkner, gullglass, gullkniver, gullgafler, gullbroderte møbler, gullvogn å kjøre i, gullflak i frokostblandinga, ja, til og med dopapir som var laget av det reneste gull. Men uheldigvis for mannen, hadde han blått skjegg. Blått var ikke på moten i gamle dager, så derfor syntes alle at han var så stygg og skummel å se på. Alle damene flyktet av gårde i redsel da han kom gående ned gaten. Ah! Oh, nei, blått skjegg! Nei, ah! Det jo så last year! Oh, nei, blått! Det der så urettferdig. Jeg en kjempekjekk mann med masse, masse, masse penger. Alle damene burde elske meg, sa Blåskjegg til seg selv. En av Blåskjeggs naboer, en dame av fin familie, hadde to døtre som var veldig pene. Blåskjegg hadde sett dem gjennom det forgylte stuevinduet sitt og hadde lyst til å gifte seg med dem. Så han gikk bort til nabokonens hus og banket på døren. Ja, jeg kommer. Å nei, et monster! Blåskjegg, det bare dem. Ja, det bare meg. Kjære nabokone, jeg vil herved spørre om å få gifte meg med deres datter. Hun vakker, pen, ven, snill og smart. Og dessuten så elsker jeg hun. Ja, jeg kan jo selvsagt spørre, men jeg tror ikke hun vil... Hvilken datter var det du sa du elsket? Nei, samme det. Hipp som happ. Hva behager? Samme det. Du kan velge. Bare send en av dem bort til døren min, så tar vi det derfra. Sa Blåskjegg. Utrolig nok ville ingen av jentene ha Blåskjegg. Uansett hvor pent han spurte. De kunne ikke for noen pris i verden tenke seg å gifte seg med en mann med blått skjegg. Men det var en annen grunn til at de absolutt ikke ville ha noe med Blåskjegg å gjøre. Han hadde nemlig vært gift flere ganger før, men alle konene hans hadde etter kort tid på mystisk vis bare blitt borte. Blåskjegg var fast bestemt på å bli bedre kjent med de unge døtrene. Derfor inviterte han dem og moren deres til en av sine enorme slott ute på landet. Sammen med 3-4 av deres beste venner og noen unge menn fra nabolaget. I 8 dager levde de i sus og dus.
Hver dag dro de på utflukt, på skattejakt, til Blåskjeggs eget badeland, eller på rideturer på en av de 10 000 hestene hans. Hver kveld ble det holdt ball og middager og andre selskaper. Lite søvn ble det, for natten igjennom drev de og lekte gjemsel, stiv heks og vannballongkrig. Og det var så hyggelig at den yngste av døtrene begynte å synes at Blåskjegg var en ganske bra mann, selv om skjegget hans var blått. Du Blåskjegg? Ja. At hvis vi kan ha det så gøy hele tiden, så kan det enn at jeg har lyst til å gifte meg med deg. Ja, hvis ringen er fin nok, da. Veldig bra, Kristine. Ja, jeg elsker deg også, over alt på jord. Du er... Jeg elsker deg også. Hurra! Men Caroline, forresten. Jeg heter Caroline. Kristine, det er søsteren min. Ja, samme det. Så snart de kom tilbake til byen, skulle de gifte seg. Bryllupet ble holdt i sus og i dus. Men en måned etter bryllupet sa Blåskjegg til den nye konen sin at han var nødt til å ta en arbeidsreise. Og siden det var veldig mye arbeid og veldig mye reising som måtte gjøres, ville han være borte i minst 6 uker. Han ba henne kose seg mens han var borte. Hun kunne få invitere alle vennene sine og ta dem med ut på landet om hun ville, og hun måtte sørge for å gi dem et luksusopphold mens de var der. Skal vi se, Krist, Caroline. Her har du nøklene til de 2 store oppbevaringsrommene, og her er nøklene til gull- og sølvtøyet som vi ikke bruker til daglig. Dette er nøklene til mine skattekister, bare for syns jeg, hvor jeg har gull og sølv mitt, og så her har du nøklene til juvelskrinene. Og her er hovednøklen til alle rommene, og den lille nøklen der med dukkehodet, med masse spiker tredd igjennom, det er til det lille rommet i enden av den lange korridoren i 1. etasje. Lukk opp overalt, gå fritt hvor du vil, men ikke i det lille rommet i enden av den lange korridoren i 1. etasje. Dit må du love å ikke gå, for ellers... Klart det, Blåskjeggbassen min. Jeg lover, sa Caroline. Venninnene og naboene ventet ikke med å bli invitert. De kom av seg selv, for alle var ivrige etter å besøke den unge fruen og se på alle de kostbare tingene som var i huset. Ja, de hadde ikke turt å vise seg mens Blåskjegg var hjemme. De gikk med en gang i gang med å inspisere rom etter rom. Soverommene, kabinettene, oppbevaringsrommene med gullklær og gullutstyr, det ene vakrere enn det andre. Etter det gikk de en tur opp på loftet, hvor de fant de vakreste veggteppene en kunne tenke seg. Det var senger, det var sofaer og kommoder, bord og speil, så store at man kunne se seg selv fra topp til tå. Noen hadde rammer av glass, andre av krystall, og andre igjen av sølv og gull som var forgylt med de vakreste edelstener og diamanter. Aldri hadde de sett noe så vakkert. Ja, de skrøt og skrøt av hvor heldig Caroline var og hvor misunnelige de var. Men Caroline brydde seg lite om all denne rikdommen. Alt Caroline klarte å tenke på, var å få åpnet rommet nede i 1. etasje. Hun var så fryktelig nysgjerrig at hun ikke engang brydde seg om at det var uhøflig å gå fra gjestene sine. Hun løp ned en liten baktrapp og ned til 1. etasje. Da han var fremme ved døren i enden av den lange korridoren, sto hun et øyeblikk stille og tenkte. Åh, Blåskjegg har jo forbudt meg å gå dit, og han sa jo at han kommer til å straffe meg om jeg ikke hørte på hva han sa. Åh, men jeg er så nysgjerrig. Jeg må bare ta en liten kikk. Hun tok den lille nøkkelen og åpnet døren med skjelvende hender. Først så hun ingenting. Vinduene var spikret igjen med tynne planker som ikke slapp inn lys, men etter hvert tilpasset øynene hennes seg. «Hva i all verden er dette her?» sa hun. Hun så at hele veggen var et stort dukkehus, nesten i menneskestørrelse. Det var kjøkken, bad, vaskekjeller, trimrom og soverom,
at det var en perfekt kopi av huset de var i. Og i rommene i dukkehuset, så vidt synlig i det dunkle lyset fra korridoren, så hun noe som gjorde at det gikk kaldt nedover ryggen på henne. Det var ekte mennesker der. De hadde blitt bundet fast, med bind for munnen, og stilt opp sånn at det så ut som de gjorde helt sånn vanlige dagligdagse ting. Den ene sto og vasket tøy, og den andre sto og lagde mat på kjøkkenet, og en av dem satt og leste en bok i den ene enden av stuen. Hun så øynene deres flakke frem og tilbake, men hun skjønte at de ikke kunne bevege seg i det hele tatt. Caroline trodde hun skulle dø av redsel. Hun kjente at hele kroppen begynte å skjelve, og med ett mistet hun nøkkelen som hun hadde i hånden. «Å nei, nøkkelen! Jeg må finne den!» Hun lette febrilsk i mørket og klarte til slutt å få nøkkelen opp. Hun løp ut av rommet, låste døren bak seg og la på sprang ut i hagen rundt huset. Hun prøvde å komme til hekten igjen, men hun klarte ikke å falle til ro. Hun skjønte hvem de menneskene i dukkehuset var. Det var alle de tidligere konene til Blåskjegg. Han hadde fanget dem i dukkehuset sitt og holdt dem der for alltid. Hun så ned på nøkkelen med dukkehodet på. Og da hun så nærmere, så hun at det hadde blitt malt et bind for munnen på dukkehodet. Hun prøvde febrilsk å vaske det vekk. Men det hjalp ikke hvor mye hun gnidde med hverken salo eller vaskemiddel. Bindet for munnen satt der bom fast. «Å nei! Nøkkelen er forhekset! Jeg klarer ikke å få vekk malingen! Nei! Åh, hvordan skal jeg... Hva skal jeg gjøre? Jeg må fikse det før Blåskjegg kommer hjem!» sa Caroline desperat. Da Blåskjegg kom hjem den kvelden, var Caroline så redd at hun knapt turte å puste. «Hei, hei, Caroline! Jeg ble ferdig tidlig, og jeg skjønte ikke hva som var problemet på jobb, så jeg ga alle sparken.» «Så bra, Blåskjeggbassen min! Hurra! Nå ble jeg glad for å se deg!» «Bra! Jeg er glad for å se deg også. Gi meg nøklene mine, så skal jeg legge gullfrakken min fra meg i gullgarderoben.» Her?» Caroline ga fra seg nøkkelen, men skalv sånn på hendene at det ikke var vanskelig å skjønne hva som hadde skjedd. «Hvor er nøkkelen med dukkehodet på?» «Nei, den må jeg nok ha lagt igjen på bordet i gangen.» «Kan du gå og hente den nøkkelen?» Caroline prøvde å komme med unnskyldninger, men til slutt ble hun nødt til å gi han nøkkelen. Da Blåskjegg fikk se nøkkelen, sa han: «Hvorfor har dukkehodet bind for munnen?» Jeg vet ikke», svarte Caroline, hvit som et laken. «Åh, så det vet du ikke», svarte Blåskjegg. «Men det vet jeg! Det dukkehodet er nemlig laget sånn at det får bind for munnen om det er noen utenom meg som prøver å låse opp det rommet. Og det har du gjort.» «Hva? Nei!» «Hold snavla på deg! Du ville inn i dukkerommet, og dit skal du få komme. Du skal få din plass blant de andre dukkene du så der.» Caroline kastet seg foran Blåskjeggs føtter og ba gråtende om tilgivelse, men Blåskjegg hadde bestemt seg. «Du skal få bli med i dukkesamlingen min med en gang. Og du, min kjære, skal få hedersplassen på toalettet, hvor du skal få lov til å skrubbe dosen med din egen tunge til evig tid.» «Nei, nei, kjære, tror du jeg kan få skrive et postkort til mor først? Ja, som et siste farvel?» svarte hun og så på ham med øyne fulle av tårer.
Åh, tårer. Åh, det er så utrolig kleint med tårer. Nei, ok, greit. Du kan få et halvt kvarter på å skrive det brevet. Ja, men jeg klarer ikke å skrive når du står her og ser på. Ja, men det var da voldsomt. Ja, jeg går ut, og jeg står rett utenfor døren, så jeg ikke prøver å stikke av eller noe sånt. Så snart hun var blitt alene, skrev Caroline en beskjed til søsteren på et stykke papir. Brettet det sammen som et papirfly, og sendte det ut av vinduet og mot søsterens rom på den andre siden av slottet. På lappen hadde hun skrevet: «Kristine! Kristine, hjelp! Løp opp i tårnet og hold utkikk etter brødrene våre. De har lovet å besøke meg i kveld, og ser du dem, må du gjøre tegn til dem om at de må forte seg.» Kristine løp alt det remmer og tøy kunne holde til toppen av tårnet. Og rett som det var, ropte den stakkars ulykkelige Caroline til henne. «Kristine! Kristine! Der er du, søster! Kan du se brødrene våre?» «Nei, jeg ser bare veistøv i solen, og gresset som gjør jorden grønn.» Imens sto Blåskjegg utenfor døren med en stor dukkeparykk i hånden, og ropte til sin kone. «Caroline! Nå må du forte deg, ellers kommer jeg inn.» «Gi meg et øyeblikk! Det er snart ferdig!» «Kristine! Kristine! Ser du dem komme?» «Jeg ser bare solen som får veien til å støve og gresset som gjør jorden grønn.» «Åh, nei!» Blåskjegg ble mer og mer utålmodig. «Caroline! Nå må du komme med en gang, ellers henter jeg deg.» «Jeg kommer snart. Snart kommer jeg.» «Kristine! Ser du ingen komme?» Jo, jeg ser to ryttere. De kommer denne veien, men de er fremdeles langt borte. Åh, det må være brødrene våre som kommer. Jeg gjør alt jeg kan for å få dem til å skynde seg.» Nå begynte Blåskjegg å skrike så høyt at hele huset ristet. Og stakkars Caroline gikk utenfor og kastet seg foran føttene hans. «Spar meg! Blåskjegg, spar meg!» «Det hjelper ikke! Nå skal du bli den siste dukken i dukkesamlingen min.» Han tok henne ved håret med den ene hånden, og med den andre løftet han parrykken for å tre den nedover hodet på henne. Caroline snudde seg mot ham og så ham med frykt inn i øynene. «Kan jeg være så snill bare få samle tankene litt grann først?» «Nei! Nå er det over. Forbered deg på dukkehus og toalettslikking for all evighet.» Han løftet parrykken, men i samme øyeblikk banket det så hardt på porten at Blåskjegg stanset der han sto. Porten ble åpnet, og inn kom to ryttere galopperende mot Blåskjegg. Han kjente igjen sin kones brødre. Den ene var ridder, og den andre musketer, og begge var høye og staute som hus. Blåskjegg slapp kona og prøvde å komme seg unna, men brødrene fulgte etter hakk i hæl og tok ham før han nådde frem til trappen. De røsket parrykken fra ham, trykket den så hardt ned på hodet hans at den revnet på midten, så han fikk en måne gjennom parrykkhåret. De bandt ham så fast med bind for munnen og løp bort til søsteren sin, som ikke engang hadde krefter nok til å reise seg og omfavne dem. Etter å ha befridd alle de tidligere konene til Blåskjegg, plasserte de ham som dukke i hans eget dukkehus. Og der står han den dag i dag og vasker dukkedoen med tunga si. Siden det viste seg at Blåskjegg ikke hadde arvinger, fikk Caroline derfor alt han eide, både av hus, slott, badeland og doruller. Hun ga rikelig gave til søsknene sine. På resten brukte hun på å leve i sus og dus sammen med de andre fru Blåskjeggene,
og levde lykkelige sammen i alle sine dager. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret om ridder Blåskjegg ute. Wow! For et eventyr! Det var en sånn skikkelig real Halloween-fortelling, altså. Jeg tror jeg hadde fjertet i truse om jeg hadde funnet et sånt rom i huset til kona min når jeg møtte henne. Hun var jo megasmart da, som fant på det med postkort, og så sendte en beskjed til søsteren sin med det. Vet du hva, jeg synes faktisk det var ganske morsomt det å fortelle en sånn skummelt eventyr også. Det er jo gøy en gang iblant det også. Men nå gleder jeg meg skikkelig mye til å gå sånn knask eller knep i morgen, med kostyme og alt. Jeg har faktisk skaffet meg det skummeleste kostymet jeg vet om. Jeg skal kle meg ut som en inkassovarsel. Ja, for det er noe av det skummeleste vi voksne vet om faktisk. Ja, datteren min ville at jeg skulle gå som Rapunzel, men jeg tenkte at når jeg først skal kle meg ut, så må jeg gå som noe skikkelig skummelt. Men nå er det snart ferdig for denne gang, men før vi sier ha det på snipp, snapp, snutemåten, så vil jeg gi en shout-out til alle ulvesnutene, trusebukkene og askeladdene i snuteklubben. Og så vil jeg gjerne minne voksensnutene på å klikke dere inn på snippsnappsnute.com og melde dere på nyhetsbrevet vårt. Og så kikke på hva annet moro vi har ute på nettsiden vår. Men nå skal vi si ha det på snipp, snapp, snutemåten, og det gjør vi på Halloween-måte, sånn skikkelig skummelt. Så da teller jeg til tre, og så sier vi ha det på snipp, snapp, snutemåten på det skummeleste måten vi kan. Ok. 1, 2, 3. Snipp, snapp, snute. Så var denne podcasten ute!